Yes, vi står her med Fredrik Bergli og Ulrik Ness. Vi har vunnet 2-0 mot Odd. En veldig fortjent seier, selv om vi det tar en god stund før vi får den forløsende skåringen. Fredrik, hvordan ser du på matchen i dag? Ja, det er en tålmodighetsprøve. Vi føler jo egentlig at vi burde lede med minst 2 mål etter første gang. Så visste vi at Odd er gode i lavt press. De er veldig kompakte, og det er veldig lite mellomrom. Men vi visste også at vi skaper jo 7-8 sjanser i hver kamp, så etter hvert så fikk vi hullen på bullen, og da åpnet det seg mye mer rom på slutten. Så det er god kontroll, men det er godt den første scoringen kom når den gjorde det, og ikke et kvarter senere. Og det er Abel som setter en straffe der, den var det vel ingen tvil om, og så har vi deg, Ulrik, som setter 2-0 på en deilig retur der fra en 14-15 meter. Ta oss gjennom scoringen din. Nei, det er vel et innlegg som kommer inn som Abel header, og så detter han vel ut på 14-15 meter, og da er det egentlig bare å klinke inn i mål, skyte langs bakken på det våte gresset. Og første scoringen i Skeidrøya, deilig det? Ja, det er forløsende, jeg håper at det kommer flere. Hvordan har det vært å komme inn i laget her nå? Du kom jo litt halvveis inn i sesongen her. Hvordan har det vært å komme inn i gruppa og i klubben? Nei, det er en strålende gjeng, så jeg kjente jo et par av dem fra før, som Øystein og Felix, som har spilt med dem tidligere, og dem sa bare gode ting om gjengen og klubben, så egentlig ikke vært noe problem, sånn sett. Vi får bare fortsette å ta poeng og rykke opp. Ja, for det er rykke opp vi skal nå. Ja, det er ikke noe annet som gjelder. Veldig bra, Fredrik. Vi har jo sluppet inn et par mål nå, faktisk, de siste matchene, men i dag er vi tilbake igjen, og vi holder nullen. Det er bra. Ja, altså, vi har jo blitt godt vant den sesongen her, så det er uvant å slippe inn 2 i 2 kamper på rad. Så nå får vi gå for 4-5 strake smultringer igjen, som sist. Men det blir 2 vanskelige matcher nå på rad. Først er det en seriefinale. Jeg kanskje drar det litt langt, det er fortsatt en del matcher igjen, men Egersund borte neste helg, og så er det borte mot Nardo. Det blir heller ingen enkel oppgave. Hva tenker dere om de matchene som kommer nå? Nei, altså, vi tar hver motstander på alvor, så Nardo borte, du så jo Egersund i går, de slet mot de, så nei, alle kamper er like viktige, men det blir jo en 6-poengskamp nå til helgen, så vi får dra opp dit og gjøre så godt vi kan, så får vi se. Så får vi se. Ulrik og Gabriel, nei, Fredrik, beklager, gratulerer med 3 poeng her mot Odd 2, meget fortjent seier, og så får du komme inn og varme deg litt her i gulla. Takk for det. Gratulerer.